vinne. Å vinne mye. Vinne hver eneste kamp og vinne masse titler med klubblag og landslag. Ja, selvfølgelig fjorårets seriegull med LSK-kvinner. Og så i 2009 da det var EM i hjemmebane i Finland, så det er noe som... Ja, jeg har vært heldig og fått spille mot mange av de aller beste spillerne i verden. For eksempel Marta, Abby Wamba og Birgit Prinz. Så de var alle veldig vanskelig å spille mot, fordi de var så rå. Ja, der må jeg nevne to spillere fra det finske landslaget. Laura Kalmari og Anne Mäkinen. Faren min var trener i en guttelag. Og så jeg husker ikke var det han som spurte om jeg ville være med, eller var det jeg som ville bli med. Men uansett, det var første laget mitt, og da var jeg 6 år. Jeg hadde allerede spilt litt med nabogutter og brødrene mine, som er mye eldre enn jeg. Ja, faren min, da han var ung, og begge to brødrene mine, men ikke i noe toppnivå. Real Madrid. Ja, jeg tror det blir innmari jevnt. Det er mange lag som skal kjempe om medaljer. Men jeg tror Anna Bjørnar, Stabæk, Røa Kolbotten, ja, og vi selvfølgelig, LSK-kvinner. Ja, jeg er fornøyd med sesongoppgjøringen. Vi hadde for eksempel veldig god tur til London, og vi hadde 2 kjempegode kamper mot Arsenal, så ja, jeg er fornøyd. Avaldsnes ser veldig interessant ut, og så Røa for eksempel, det er ikke mange som tror at de kan være gode, men de har jo masse tradisjoner til å vinne, og de har en vinnermentalitet, så jeg tror vi skal ikke glemme Røa. Ja, Norge skal til semifinale, og da taper de mot Finland dessverre.